Og det med en fryd og glede at jeg da skal invitere opp på scenen selveste Siri Pettersen, som er på vei opp her med nok et jubileum. Hjertelig takk. Hjertelig takk. Smil, Oslo. Og grunnen til at du vil ha dette her er jo at det nesten er historisk øyeblikk du har drevet på med, for du har drevet å feire ditt 10-årsjubileum nesten et par uker til endes. Ja, det var kanskje litt drøyt da, men jeg har oppdaget jo med din store overraskelse at da vi var i Trondheim så hadde det gått nøyaktig 10 år siden Odins barn kom ut, og det var den første boka i Ravneringene. Og 10 år! Sånn. Det er ubegripelig for meg at det har gått 10 år. Ja. Jeg hadde en slippfest for Odins barn, og dagen etter hadde det gått 10 år. Og det hadde skjedd helt fantastiske ting. Vi hadde liksom blitt solgt til 20 land. Ukraina var nummer 20 nå, for 14 dager siden. Og det er viktig. Det synes jeg var utrolig rørende, fordi at mange tenker jo at hva skal du med den typen historie, altså fantasy, under sånne omstendigheter. Jeg vet nøyaktig. Ja. Hva du skal med fantasy under sånne omstendigheter. Og det lover jeg at før jeg forlater her, så skal dere også vite nøyaktig hvorfor det er viktig. For det skal vi snakke om, og det har jeg lovt at vi skal snakke om. Ja. Men jeg vil inn i litt denne her fantasy-fan-verden, for det at du leverer bøker og fantasier, holdt jeg på å si, til 20 land. Og hvordan responderer da verden? Ja, det har vært helt fantastisk, det har vært utrolig. Vi rundet 400 000 solgte for en god stund siden, og det synes jeg er helt ubegripelig det også. Det er fryktelig mye i min verden. Det er faktisk nøyaktig 1/25 av det Anne Holt har solgt. Og det har du regnet ut? Jeg har regnet ut det. Jeg elsker den dama. Jeg har vært på turnemo i 2 uker nå. Jeg er absolutely lover. Og jeg tror hvis jeg hadde, nå er jeg lykkelig gift da, men hvis jeg hadde hatt en Tinder-bio, så skulle det ha stått sånn der, har solgt 1/25 av Anne Holt. Ja. For å være ærlig, hadde det sikkert stått på sexual preferences også, nærmest mulig Anne Holt. Åh, her er bekjennelsen. Altså, hun er jo helt fantastisk. Ja. Men du sa, altså de her igjen, jeg vil tilbake til fansene, fordi de gjør så mye ting. De er galt. De er spik og gæren, de er helt fantastiske, de gjør utrolige ting. Men det er jo, det er fantasy, sant? Og folk som elsker fantasy, altså vi leser ikke fantasy. Vi fortærer det. Det er ikke en sjanger, det er en livsstil. Du går så opp i det, du blir helt... altså, de tegner, de maler, de syr, de strikker fra bøken, de lager fanart, de cosplayer karakterene, de syr sine egne drakter, smir sine egne tresverd i garasjen. Gullsmeder lager smykker, liksom loa og sånt, så de har rundt halsen, og lærbrynjen, og de baker kake. Ja. Dette er sånn som jeg tror at Knausgård ikke opplever. Jeg kan garantere at Knausgård ikke opplever det. Jeg var på turné en gang i tida med Jørn Lierhorst, og han sa det at uansett hvor vi fer hen, så kommer de her karrene med tatueringer og med sånne her, liksom, av Ravneringene, da, og som har cosplay av karakterene dine. Og det er ingen som cosplayer mine karakterer. Nei. Men, du skriver krim, sier jeg. Ja. Helt feil sjanger, vet du. Det er... Nei. De er fenomenale, og jeg er usannsynlig takknemlig. De sjokkerer meg daglig med de tingene de gjør. Det er blitt sagt om deg at du skriver en slags norsk fantasy. Ja, fantasy, altså fantasy-sjangeren, jeg er en helt total novise når det gjelder fantasy, må jeg innrømme. Kondolere. Det kan vi ordne. Det kan vi ordne. Men altså norsk fantasy, det er blitt utviklet en slags... Det er jo norrønt, det er nordisk, ikke sant? Det er ikke norrøn mytologi, men det bygger på vår egen kultur, vår egen historie. Det er våre myter, det er våre språk, det er våre klima, til og med. Og det er klart at da føles det familiært. Vi blir glad i det fordi det kjennes ut som våres. Mm. Og utlandet blir glad i det fordi det er våres. Mm. Så i stedet for å på en måte gripe tak i det, de fantasy-universene som allerede er etablert,
Det er jo ikke noe artig å gjøre det som allerede er etablert. Nei. Så det var mye artigere å gjøre det til vårt eget. Jeg tror det er det som har gjort at det lykkes. Ja. Men skisse litt grann av hvor du er nå i bok nummer to i denne trilogien, Vardari-trilogien. Ja, altså Vardari er jo oppfølger trilogien til Ravneringene. Det foregår i samme universet, men det er uavhengig. Hvis du har lest Ravneringene, så er det et par ting der som kommer til å gi litt mer mening enn hvis du ikke har det, men du trenger ikke ha gjort det. Og det foregår i en by som heter Naklav, verdens mest usannsynlige hovedstad. Det er en øy tett befolket, langt ute i ishavet. Det er absolutt et sted man ikke skulle tro det bor folk. Litt sånn som der jeg kommer fra. Ja. Det er... Er Skjalg Fjellheim politisk redaktør på Naklav? Don't get me started. Nei, men det er et usannsynlig sted da. Og det de har som gjør dem til en hovedstad, det er en sånn steinsirkel som du også har i Ravneringene. Ja. Det er en lettvint måte å reise på. Og har du det, så blir du jo en pulserende hovedstad, enten du vil eller ikke. Og dermed så har du fått et samfunn som ligner litt på Venezia på 1500-tallet. Hvis du hadde røsket det opp og sluppet det ned i havet et sted mellom Tromsø og Svalbard, omtrent. Der har du Nakla. Og det er jo en fantastisk by. Jeg elsker den byen. Jeg kjenner den bedre enn Oslo. Og det beste med Nakla er jo at alt kan kjøpes for penger. Ja. Og det verste med Nakla er at alt kan kjøpes for penger. Korrekt, sant. Til og med evig liv, da, ja. Sies det. Ja. Ja. Og det har jo skapt en kultur... Det høres ikke bra ut, egentlig. Nei, det er ikke bra i det hele tatt, vet du. Det har skapt en kultur som er besatt av liv og hvor lenge du har å leve, og det finnes til og med et sånt mektig laug av spåkjæringer som påberoper seg å kunne fortelle folk hvor lenge de har igjen å leve. Det koster skjorta selvfølgelig, men det er jo du betaler jo for å få vite. I dette samfunnet her da, så gnager de på sine egne knokler, og de blir ganske spikgalne av blodperler. Det er ikke en sånn regel at de gnager på sine egne knokler. Nei, men det gjør seg en inntrykk når folk sitter og gnager på knoklene sine. Det er en gang i hele boka. Ja, det skjer fæle ting, selvfølgelig gjør det. Men det er jo fordi de har problemer da, så de har en sykdom som kalles for ulvesjuka. Nettopp. Og den gjør folk bestialsk. Får du den, så må du bare rett og slett... Ja. Nei, altså da må du be put down gently. Ja. Du må rett og slett sette seg en sprøyte i. Ja, da er det over. Ja. Og det kommer av blodperl og sånne ting. Ja. Og så møter vi Juva da, i Jernulven. Og Juva... Hun hater jo denne familien sin, som er et sånn mektig spåkjæring-familie. Ja. Og hun har tatt totalt avstand fra det. Hun kan ikke fordra det. Hun har blitt ulvejeger i stedet. Ja. Og i Jernulven som hun tilbake for å nøste opp i et traume. Ja. Et minne hun har fra da hun var lite om den gangen hun så djevelen. Og det viser seg i løpet av boka å være et helt rettelt minne. Hun arver en skapning, så man blir holdt i fangenskap. Nå innser jeg at psykologen har hørt meg si alt det her i 2 uker. Ja, det var det jeg skulle til å si. Har du egentlig tenkt nok gjennom dette? I'm in trouble, ja. Hun oppdager at hun arver en skapning som har vært i fangenskap, fordi han har egenskaper som gjør at han holder liv i denne eliten som styrer skyggene i alt det. Ja. Og slipper han fri i Jernulven, og i Sølvstrupen så treffer du konsekvensene. Ja. Men, altså, fantasy igjen. Altså, hvis du skal gi meg, eller gi oss, den store talen. Hvorfor dette skal lese oss? Nå er det sånn syndefloden ramler ned gjennom taket her. Verden går til helvete. Det passer perfekt. Og så skal vi da lese... Det kunne ikke vært bedre. Nei. Fantasy er... Altså, jeg vet... Det finnes mange bokhandlere her som har opplevd at folk kommer inn og skal kjøpe bøker til sine unge håpefulle. Ja. Hun skal ha noe ordentlig. Ikke sånn der fantasy. Og så nikker de. Jeg blir så rasende. Det er så misforstått. Ja. Fordi fantasy er liksom ikke proper literature. Og det her er sånn som ting som folk kan tenke da, når de har lest alt for lite fantasy. Og det de kritiserer fantasy for, det er å være ren eskapisme. De tror vi leser det og skriver det fordi vi elsker å drømme oss bort og sånn. Det er så uendelig mye viktigere enn det.
Altså, fantasy jo for det første, det ikke urealistisk. Sant? De tenker, ja, men det så stort, det så voldsomt, det handler alltid om å redde verden. Ja. Sant? Hva slags nyheter leser de helt folkene? Det ikke lenger urealistisk å redde verden. Og hvis du da har en hel generasjon med unge, sant? De arver en verden som nå rakner i sømmene. Mm. Du har et økosystem på randen av kollaps. Sant? Ja, feed me, der har du my people, de skjønner det her. Hva skal du gjøre da? Skal du fôre dem med mer proper literature, som forteller dem hvor syk og svak og elendig vi er? Mm-hmm. Sant? Er også, altså, fantasy gjør noe for folk. Det røsker dem opp av rennesteinen og forteller dem det her er det du har det i deg å bli. Sant? Fantasy de nye mytene. Fantasy motvekt mot kynisme. Det ligger iboende håp i hele sjangen. Sant? Uansett hvor grusom den er, så er det håp. Så når dere selger fantasy, som dere jo gjør så til de grader, thank you, så er dere med å skape den nye generasjonen med helter, som fremdeles tror at det mulig å gjøre en forskjell, som gidder å bry seg, som blir motivert og inspirert til å tørre å ta på seg de store problemstillingene. Derfor trenger man fantasy, også i et krigsrammet land, spesielt i et krigsrammet land. Ja, for det, altså, du sa det selv nå til Ukraina. Ja. Ja, og heldigvis da, så finnes det flere som skriver fantasy enn folk tror. Ja. Ja. For eksempel en av våre suverent fremste forfattere, Lars Mytting. Oi, vil du si at han Lars skriver... Lars Mytting skriver fantasy. Oh, wow! Ja, det det ikke mange som tenker dette over. Det må vi faktisk sjekke helt, ut. Helt klart, det djupe røtter av fantasy i det han skriver. Garantert. Siri Pettersen, tusen takk for dette herlige oppspillet. Takk skal dere ha.